Buona, infatti, Twintime non si vede dopo. Dì, certo, infatti, Twintime non si vede. Scorriere di là. Dì, come le tempo, cogli il shirt, non si vede. Dammi lo. Offre al più aio. Allora, visto che io. Sono se io, guarda. E solte al aio. Og så ga jeg meg pengene, brukte litt på meg selv, sette i gang oljeprosjekt og sånn, så, og nå er jeg steinblakk, sånn, og så, jeg lever bare utifra hva jeg har fått igjen. Men sånn som så, politiet har jo gjort at, ja, jeg liksom prøver å torpedere meg i brøsten en gang, men det kan være tunge tider iblant, men jeg klarer meg alltid da. Altså, jeg har alltid penger på kort, jeg har alltid det som jeg trenger da. Det er sånn jeg lever, da. Sånn at jeg er alt for smart til å gi fra meg, liksom, hvis du skjønner. Altså, jeg sikrer meg alltid, da. Det eneste er at jeg kan lett sitte noen uker, altså ta noen uker helt med ro og slappe av og ikke gå ut for en dør, for eksempel. Altså, aner ikke hvor mange ganger jeg har knokket avtenninger, eller knokket sånne der avhengighetsopplegg og sånt. Jeg har lagt i 2-3-4 uker i strekk. Ikke tall på de gangene, altså. De gangene jeg har suttet inn på en celle i månedsvis i strekk uten å... Hvordan så lever jeg på dette rommet her, da? Altså, det er jo det jeg har gjort de siste årene. Jeg har mer eller mindre holdt meg på rommet her. Jeg har laget oljen min her. Jeg har trent kroppen min her. Altså... Du vet, ute i samfunnet, sånn, så er det så mye fristelse. Folk faller for fristelse hele tiden, og... Men at dette med twinflame, det har med å på en måte åpne opp og på en måte blottlegge sjela di da, for universet på en måte. For at Gud vil teste deg på veien opp i lyset da, det er ikke noe tvil. Du får ikke noe twinflame før du har vist deg verdig sånn. Og sånn som jeg opplever det da. Sånn som jeg sa i sted, altså jeg... Når jeg satt intensjonen om å kvitte meg med alt jeg greide da, så ringte plutselig bare telefonen. Selv om jeg hadde jo chattet med henne en god stund fra før da. Men jeg hadde aldri forestilt meg at hun skulle elske meg. Hun var alt for... Altså, jeg så på henne som en gudinne, som liksom fra en annen planet. Jeg hadde ikke forestilt meg at hun skulle bli glad i meg, men jeg forandret livet på henne. Altså, hun fant jo... tydeligvis noen grunner for å elske meg. Og får en energi i det mennesket. Og så snill sånn er, sant? Altså, hun vil jo bare være god, sant? Altså, det er jo sånn som alle jenter vil jo bare være snill og ha det godt å leve, sant? Ha det trygt. Sånn som samfunnet er der ute nå. Hun lever ikke trygt i det hele tatt. Hun lever veldig, veldig utrygt. Så... Men du vet, sånn er det når folk er fanget, vet du. At jeg ikke ser det bekymret for hun på en måte, det er mer de folka rundt hun da. For det er mange som kommer til å stryke med, sånn sett. Så. Og spesielt når hun får høre at hun har blitt forgiftet av sin egen arbeidsgiver. Sin egen sjef har manipulert sinnet hennes til å hate meg, sånn. Hun får vite de tingene der, det kommer til å sitte litt langt inn, altså. Og faren hennes har blitt manipulert, sånn. Så det skal bli spennende, da. Men det er liksom betingelsene for... Skal du møte den som faktisk elsker deg for at du er virkelig snill, da, hvis du skjønner. Alle har liksom lyst til å møte denne kjærligheten som... på en måte, altså den som vi var sammen med i det forrige livet, sant? Hvis vi klarer å finne igjen den som vi var sammen med i det forrige livet, og kunne møtes igjen i dette livet her, vel, da er vi evig liv. Da brytes all sånn demonisk, når vi får denne twinflame-loven, altså twinflame-kjærligheten. Og det er mange der ute i dag som går rundt og tror de har henne, men... Hva har de gitt for å få henne?
bare få den ned der det ligger. Så. Og dette her med å få forståelse av hele Matrix, eller hele opplegget, sånn. Det krever en del jobbing, det krever tusenvis av timer med meditasjon, tusenvis av timer med å bare holde ut, og meditere, ligge på en celle og holde kjeft, så stirre i taket, skjønner du? Så hvis ikke du har evnen til å slappe av og ta det med ro, sant? Ja. Du kan ikke jukse deg inn i dette gamet her. Har du en anelse, negativ vibrasjon inni deg? Har du en tvil inni deg om noe som helst? Vel, jeg finner han, det kan jeg love deg. Jeg snuser frem alt. Til og med når jeg går gjennom byen, så kan jeg kjenne lukten fra fisketoget helt opp til Hotel Norge. Spesielt når jeg var på Strandviken i sykehus. Noen av de kjæringene som jobber der, fy faen, altså. Og så driver de og dynker seg med sånne der parfymegreier, som gjør at vet, når de får aluminium i fetten, sånn at det blir et minimus i smørende armene. Dette går inn i huden da. Og så denne lukten, altså det der. Det blir en sånn kroppslukt ut av det. Sånn helt jævlig på sånne som oss da. Går så. Fan. Men ok. Ha en fin dag videre da. Det här är ju så hyppigt att jag vet inte vad jag ska finna på. Hade jag varit stövla så skulle jag ha stövla och inte sykt att mycket ut och löpt i regn eller något sånt. Jag vet inte. Jag ska bara ta så det kommer. Hej så länge.